Og velkommen til min kanal, Sissel Channel. Jeg skal fortsette å spille på familien Dior, som er da en sim foreløpig, Celina Dior. Hun skal bli musiker, har jeg tenkt. Og siste episoden av Celina Dior, så var hun på date, en frokostdate med naboen. En kjekk italiener med navnet Antonio. Og jeg hadde jo også planer om å fortsette litt med karrieren hennes. Karrieren er jo veldig viktig på det tidspunktet her. Det er jo det jeg vil jobbe opp imot først. Men å ha en kjærest i tillegg, det er jo ikke så dumt da. Nå er ikke han naboen kjærest enda, men på god vei, mener jeg. Jo da. Turtelduer er de nå. Så det er bra. Jeg kan bare fortsette med det. Så ser jeg at Celina er klart å bare stå opp for dagen. Klokka er 6. Hun skal på jobb om 3 timer. Passer veldig bra. Da får hun også muligheten til å gjøre seg litt klar før hun får på jobb. Det var det jeg skulle finne ut av. Ideelt humør til jobben hennes, å være inspirert. Jeg prøver også å ta en... Nei, jeg har ikke dusj, nei. Stemmer det. Ok. Ja, tar oss litt mat først. Så kan jeg kanskje kjøpe en dusj. Tror jeg. Fordi at... Tror det skal gå an å ta en tankefull dusj, så blir man inspirert av det. Eller er det konsentrert man blir? Vi får se. Tar oss å kjøpe en dusj i full fart her. Badekar, sletter vi det. Så finner vi en dusj. Nei, nå gikk jeg feil igjen. Så jeg trenger ikke å kjøpe noen sånn kjempedyr dusj da. Den er litt sånn passelig kul igjen. Så er blå, det er sånn blå turkise vegger. Så da tar vi samme i dusjen. Sånn. Da har vi det. Så tar vi en sånn tankefull dusj etterpå. Åja, skulle ikke du spise mat? Tydeligvis ikke. Hun var veldig ivrig på å komme seg i dusjen. Av en eller annen rar grunn. Da tar vi og spiser etterpå. Jeg har ikke sett noe til naboen enda. Han pleier å være veldig sånn mye gangene her. Han går jo faktisk rett inn i leilighetet til Celina også når han har tenkt det, så... Ja, for sånn det funker. Hva blir hun da? Blir hun konsentrert, eller blir hun inspirert? Hva har hun vært? Jo da! Nei, jøss! Yes. Det var jeg som tok feil. Det var jo faktisk en seer som tipset meg om det, når jeg tenker meg om. Så ja, takk til deg som ga det tipset, hvis du ser på noe. Det var flott. Så har hun ikke så mye matløst, eller? Hun er i hvert fall veldig sopinn. Men skal bli om 2 timer. Og så er det å skrive vitser, øve på musikk. Skulle hun egentlig ha gjort, da. Oi, nå hører jeg noen i gangene her. Der er en, vet du. Hunk. Hunken. Nei. Og bortvann. Yes. Får du spist, eller? Jeg synes det går tregt med spisingen, men det rekker jo egentlig ikke å spille så mye musikk, da. Du kan jo gjøre det i full fart før at du begynner på jobb. Begynner om en time. Eller, sånn som det står her, da, så står det 15 minutter. Nei, det rekker ikke. Hvorfor bare gå på jobb? Oi, der kommer den ut til håndklæ. Jeg skjønner ikke det der. Hei, varmvannet fungerer ikke hos meg. Jeg trenger en dusj. Kan jeg låne din? Hvordan får jeg han til å tillate å dusje? Det er første gangen jeg har opplevd. Ja. Må gå og tillate han til å ta en dusj da. Selvfølgelig skal han få lov til å gå og ta en dusj hos oss. Celina er litt opptatt akkurat nå. Skal hun gå på jobb likevel? Det vekter også helst på naboen, vet du. Gå på jobben, selvfølgelig. Men tillat han å dusje. Oi,
Han lukter og han... Yes! Og så skal du gå på jobb. Bare gå og dusj, du. Jeg har fått husleia i postkassa. 500 simoleoner. Det er vel overkommelig, tror jeg. Ja, nå skal du gå og ta en dusj, du, vet du. Får vi litt underholdning mens Selina er på jobb. Det er flott. Jeg trodde ærlig talt ikke det gikk an, altså. At naboen kan komme og spørre om å ta seg en dusj. Det gjorde det. Liksom mer spent på hva han gjør etter han har tatt seg en dusj. Går han tilbake til leiligheten sin, eller blir han her? Det blir litt spennende å se. Der var han ferdig. Og han går fortsatt... Nei, gud, har du sett? For en jordebok. Jeg tenkte liksom jeg skulle få et bildetånd av det. Oi, noen som banker på. Ja. Er det mekanikeren, eller? Ja, vi får finne et artig bilde senere, tror jeg. Hvem er det som er på døra her, da? Skal du ikke gå og ta døra, da, når du først er hjem hos meg? Han ser på TV. Ser en film, han. Ja, ja. Nei, vi spoler litt frem til at Selina kommer hjem, tenker jeg. Så jeg får begynt litt med den karrieren hennes. Bygget opp litt... Hun blir faktisk forfremmet denne gangen, ser du så? For så, når hun kommer hjem. Det er litt kult. Hun er amatør-entertainer nå, da. Vi får se hva hun blir neste gang. Flirer seg ihjel. Ja, ja. Bra du koser deg. Nå er det på tide å gå hjem, kanskje? Han føler seg veldig husvarm, altså. Nesten litt plagsomt. Han er skikkelig høy på seg selv. Ja. Åja, jøss. Se der. Ok, det her kan vi bli vant med. Gjør rent. Tok ut settingkoppa fra kjøleskapet. Flink gutt. Ja, nå stakk igjen. Takk for at du var sammen med meg. Jo da. Vær så god. Selina er jo snart ferdig på jobb. Hun er ferdig på jobb. Og så den spolegreia. Jeg blir litt sånn frustrert over det. Jeg vet ikke om det har noe med PC-en min å gjøre, eller hva det er. Men jeg har et problem med spolinga, altså. Altså, det ser ut som det går fort nå, men det går ikke fort egentlig. Fordi at når jeg trykker på noen ganger, så hopper det liksom tilbake. Der ja, forfremmet til åpen mikrofonentusiast. Yes, så har hun kommet seg frem til mikrofonen nå da. Begynner å sønge litt. Hun har fått en bonus på 451 simoleoner. Nå kommer hun til å tjene 36 simoleoner i timen. Very good. Det er bra. Da kan hun bare betale husleia si, da. Hun har jo tjent opp den på bonusen hun fikk i dag. Så her står det at hun skal komme til nivå 2 i gitarferdigheter eller fiolinferdigheter. Æsj da. Jeg har jo ingen av delene her. Det er bare piano. Ok, da må vi kjøpe... Vi må kjøpe en gitar. Eller en fiolin. Se hva som er... Bellias der. Der har vi en gitar, vet du. Kassagitar. Kjøp en svart en. Sett den i hjørnet der. Der. Hva med dine behov? Oi, se der. Skal du helse, eller? Nei. Nå, Cecilia, nå er det karriere.
Nå det karriere, altså. Se litt TV først. Nei, vet du? Hun får faktisk litt sånn gøy til å øve på gitaren seg. Siden hun er musikkelsker og sånn, så rekner jeg med. Ja da. Moromåleren går opp når hun spiller gitar. Jo da. Det blir bra det her. Hva er det du står og klager over nå, da? Står og taster på... Ser ut som en kalkulator. Men jeg rekner med det. Ja, det er en mobil, ja. Den ser ut som en iPhone, kanskje. Ja, får bare stå og spekulere. Du står liksom med ansiktet vendt mot veggen. Det var litt kjedelig. Nei, vi må få den opp i nivå her. Tar vi og spole litt. Hun er jo allerede i nivå 1, så snart er hun nivå 2. Oi. Ja, det blir likere etter hvert. Å nei, fungerer ikke varmtvannet hans igjen? Han trenger en dusj igjen. Er det mulig? Ok. Ja, ja. Kanskje... Ja. Oi. Streng han så ut. Ja, nei. Jeg tror jeg må få til å slutte å spille snart. Eller så går han jo snart. Der. Går og tillater han en dusj nå. Oi, nå blir han sint. Sånn. Går hun på do nå? Ja. Så går han i dusjen. Nei, hva er det nå? Åja. De er jo gode venner, dem. Hvorfor kan ikke han gå i dusjen mens hun sitter på do? Er det noe big deal, da? Skal vi se. Tar også... Nei, jeg tror ikke å lage mat. Har jo mat i kjøleskapet. Har du ikke det? Pølser og bønner. Ta litt mat. Men ja, vær så god og gå og dusj. Har jeg tillatet deg det? Ja. Nei. Ser ikke ut som han lukter akkurat, da. Hohoi! Nei, se der. Altså. Rett inn i håndkle. Vet du, dere var en litt merkelig nabo. For et blikk han har. Bare latter. Stelle seg opp foran noe, og jeg er skikkelig... Ja. Han er skikkelig selvsikker. Nå skal han ut på joggetur. Oh my god. Han kommer vel og skal låne dusjen igjen etterpå, da. Nei, får jeg hos Selina litt mat her nå, og så er det senga. For jeg tror jeg tenkte å avslutte episoden her. Det var egentlig en veldig festlig episode. Han, naboen vår, er en skikkelig hunk, altså. Selvsikker hunk. Så ja. Nei, alt er vel klart, altså, så hun skal på jobb igjen og sånt. Så jeg tar også å avslutte denne episoden her. Oi. Jeg slapp henne inn, ja. Yes. Nei, da ses vi i neste episode. Håper jeg. Legg igjen, gjerne igjen en tommel opp på denne videoen her. Og legg igjen, gjerne igjen en kommentar også, hvis du har noen meninger om den serien jeg holder på med nå, eller om du har noen ønsker til at det er noe annet jeg kan gjøre i The Sims 4. Bare å rope ut. Så... Snakkes vi. Ha det.